Hei, jeg skal få ønske deg og dine en god jul og et riktig godt nytt år. Året mitt, det har jeg bestått av videojobbing for danslinja på Katta, Gunn Vågseth, dansekollektivet. Jeg har laget forestilling på Avantgarden med Martine og Ingvild. Og så har jeg danset på Bøydars forestilling i Olavshallen. Jeg har laget to kortfilmer, Grimorum Verum og Predikanten oppe i Meldalen. Og så har det blitt en heftig teaterproduksjon, Invitation to Lynch, på Skure Teaterfestival. Så har jeg jobbet på nettstedene til Bøydar og til Dansekollektivet. Jeg har laget tre reklamefilmer, en for Location-kioskene som går inn da, også en for Nobe Strålanda som går på russisk grensinn, og så en bit ned for Køfri. Så har det blitt London-tur og laget lydeffekter til Ronja Røverdatter til Skong Teaterlag, og det har blitt et heftig julebord på stasjonen. Og antall forestillinger har gått og skjedd, ja, det har ikke jeg tall på. Men her har det i hvert fall et lite sveip gjennom mitt